Nei, men det var bare snøy. Du blir ikke med på trening nå, da. Ute lenge, du, nå. Gjør seriøst, det er trygg godt. Står tre dager, skrev på hjemmesiden. Det er krabbe. Ingen vet, tre dager har vært bedt av krabbe. Du får ta deg fri en uke. Bitt av krabbe. Jeg kjenner det. Yngve. Film den tåa til Yngve. Er det sånn at det er nesten skrik? Nesten skrik. Seriøst, jeg må gifte i kloa hjemme. Kjent fordi den Mallorca-krabben er ganske... De er jævlig svære, da. Ja. Dødelig, faktisk. Dødelig krabber. Blør du? Hæ? Du bør blø nå. Jeg blør som faen. Ser du? Nei, som faen. Jeg gjør faen sånt, da. Se på det her. Er det som faen? Ja. Jeg vil slå av. Altså, den tåa er så mye verre ut enn... Hva skjedde her? Du har trampet på en stein eller noe? Du skal gjøre med en stein inn i deg. En spisse. Det er god. Hva som har skjedd? To spretter. To spretter. Det er en fisk som stikker meg. Yngve, vent da. Er det den? Ser du som en krabbe, da? Liten krabbe. Du her, så er jeg bare på Norway. No. Ja. Hæ? Ja. Faen, da er vi bra, sånn. Ta heisen, du, da. Ta heisen, da. Nei, vi gjør det litt mer komisk. Vi går i trappa.